Vi bare setter I gang. Velkommen til et nytt webinar om Gemini maskinkontroll. Veldig fint at det såpass mange som har muligheten til å være med, selv om det kanskje kommer litt brått på etter påskeferien for noen. Det er travelt å begynne å jobbe igjen etter en ferie. Ja, håper dere har fylt opp kaffekoppen og satt dere godt til rette. Som dere har skjønt, så skal dette webinaret omhandle Gemini maskinkontroll. Og Gemini maskinkontroll er løsningen som gjør at man med hjelp av våre integrasjoner med de ulike maskinstyringsleverandørene kan eksportere og importere data direkte fra og til Gemini Terrain. I fjor høst så gjennomførte vi et webinar med maskinkontroll som tema, der tok vi for oss litt mer grunnleggende funksjonalitet og gikk steg for steg gjennom løsningen. Det kommer vi ikke til å gjøre I dag, så den som trenger litt mer kjøtt på benet når det kommer til basisfunksjonaliteten, kan se det opptaket av det webinaret fra I fjor høst som ligger på vår YouTube-kanal. Og så tror jeg kanskje det ligger en link til det opptaket I det nyhetsbrevet som ble sendt ut fra oss I dag. Sikkert så er det bare å spørre oss. Yes. Så I dagens webinar så skal vi først gå gjennom litt nyheter I Gemini maskinkontroll. Noe det vel klart det meste som skal presenteres på nyhetsfronten, det ikke? Jo. Og vi skal tise litt hva vi ser for oss å jobbe med funksjonalitet fremover også. Og så har vi fått med oss Vidar Bechman fra Isachsen Anlegg, som vil dele litt erfaring med oss fra deres bruk av Gemini maskinkontroll. Og så under fjorårets Gemini-konferanse så lanserte vi den etterlengta, vil jeg si, integrasjonen mellom Gemini og Makin 3D. Det har så langt vært et fruktbart samarbeid, og vi kontinuerlig I god dialog med Makin for å se hvordan vi, eller maskinstyring, for å se hvordan vi best mulig kan serve felles kunder fremover. Da. Og Henning Langnes fra maskinstyring vil vise og fortelle om spennende ny funksjonalitet I Makin. I tillegg så har vi fått med oss en felles kunde, Paul Gustav Haugerud fra Kjeldaas, og han vil dele litt erfaringer med testing av denne nye funksjonaliteten I Makin. Og så skal vi til slutt prøve å oppsummere og avslutte webinaret. Vi litt usikre på hvor lang tid vi kommer til å bruke, men vi satser på at dere henger med etter the bitter end. Så da vil jeg egentlig gi ordet videre til min kjære kollega og sidemann, Per Johan. Per Johan jo produkteier for blant annet Gemini maskinkontroll, og vil gi oss en update på siste nytt deg. Tusen takk. Vær så god. Ja, siden sist så har vi fått utviklet ny funksjonalitet I Gemini Connected, og det som innebærer maskinkontroll og eksportregler. Det har kommet oss for å høre fra våre kunder da, at de synes det kanskje litt tungvint å opprette eksportregler for hver gang de lager et nytt prosjekt I Connected. Så da har vi løst det nå med at du kan lagre eksportreglene som en mal på organisasjonsnivå, sånn at du da igjen kan gjenbruke malene når du oppretter nye prosjekt I Connected. Du skal da være med på å effektivisere det, og så blir terskelen for å bruke det, tror jeg, mye lavere etter hvert. Noen grunnleggende ting som du må ha for å kunne opprette en eksportregelmal, og det at du må ha prosjekteierrolle på organisasjonsnivå. Det gir deg da muligheten til å gjøre det. Og det skal jeg vise litt grann I Connected etterpå. Samtidig så har jeg lyst til å bare vise et lite eksempel på hvordan et prosjekthierarki kan se ut. Her ser vi at vi har et overordnet prosjekt som Gemini-prosjektet. Ofte så ønsker man undermapper eller underdomener med de forskjellige fagene
til maskinkontrollleverandøren sin. Så her har jeg bare laget et lite eksempel der du har vei, og delt inn vei igjen I overflate og trøv. Og så har du bare hektet på en tillegg på en vei, bare for å vise hvordan dette kan se ut. For å få opprettet en sånn struktur hos maskinstyringsleverandøren din, så du nødt til å lagre et domene som gir denne strukturen. Det skal jeg også vise litt nærmere. Her kan du se hvordan et sånt domeneoppsett ser ut. Der du bruker I dette tilfellet vei, og så har du skråstrekk, overflate. Da vil du få en egen mappe for vei, og en ny mappe for overflate. Helt nederst der så har det kommet inn en liten feil, men I hvert fall så oppretter du en egen, et eget domene for veier. Så da kan jeg prøve å vise litt hvordan dette fungerer I praksis. Først og fremst må du ha aktivert Gemini maskinkontroll, som vi nevnte I det forrige webinaret I fjor høst. Og det ligger en liten nyhet der også. Fra nå av så kan du da se hvem som har aktivert, og hvilket tidspunkt tjenesten aktivert på. I dette eksempelet så står det bare at det aktivert mandag 23. mai, men I den nye koden så vil du også I tillegg se navnet på den som har aktivert det, hvis det skal være noe tvil om det. Det I hvert fall kunder som har etterspurt muligheten til å se hvem og når tjenesten aktivert. Som jeg sa innledningsvis, så du nødt til å være prosjekteier på organisasjonsnivå for å kunne opprette en eksportregelmal. Og det kan du se hvis du klikker på skjermen I tegnet her, så vil du se I organisasjonen her, så vil du se hvem som prosjekteiere på organisasjonsnivå. Vi kan gå tilbake til prosjektet for å se nærmere på eksportreglene. Og her har jeg på forhånd laget en eksportregel som for vei I overflate. Og så har jeg også jukset litt, og så har jeg laget en eksportregelmal for vei trau. Det du nå kan gjøre, det å trykke på eksportregelmalet for SFI. Så vil du få tilgang på alle dine maler som du har fra før. I dette tilfellet så ønsker jeg å importere vei trau. Merke den. Og legg til. Hvis du har en bråte med eksportregelmaler som du har lagret for før, så har du funksjonen for å merke alle eller avmerk hvis du vil ha bare en eller flere. Hvis du skal lage en ny eksportregelmal og du har de nødvendige rettighetene, så kan du enkelt gå på en ny eksportregel. Du velger det domene som du har tenkt å bruke, som jeg snakket om innledningsvis. Du velger hvilket lag du skal ha med, I dette tilfellet trøv. Og så trykker du lagre som mal. Her ser du at du får opp en advarsel om at malen allerede finnes, så får du da valg selv om du vil overskrive eller om du vil avbryte. Hvis du ønsker å redigere på malene, så må du gå tilbake til organisasjonsadministrasjon. Her ligger alle malene som tilgjengelige for organisasjonen, og du kan enkelt klikke inn på hver enkelt regel for å eventuelt endre på regelen som ligger tilgjengelig. Avslutningsvis så vil jeg si at dette noe tilgjengelig for alle, og jeg ønsker jo å få tilbakemelding på denne type funksjon. Så jeg har egentlig ikke så mye mer å tilføye, annet jeg hadde lyst til å komme en liten sånn teaser. Fordi I dag så det sånn at vi kan eksportere ut fra Gemini en og en SFI-fil eller en og en EFI-fil. Men at vi nå da jobber med å
ordne en batch-export, sånn at du kan få eksportert ut flere filer på en gang. Så det tror jeg en nyttig ting. Absolutt, det jo helt klart funksjonalitet som gjør det enda mer effektivt å bruke løsningen, er jeg inntrykk av. Og så tenkte jeg å høre litt med Vidar Bechman fra Isachsen, hvis du har lyst til å unmute, og der har vi både bilde og lyd sikkert. Hallo. Hallo, hallo. Først da, Vidar, det her nyheten både som har som er klar allerede og det som Per Johan teaser litt om at skal komme her, er det noe du tenker er noe du får bruk for I Isachsen? Det det helt klart. Det jo alt som har en tidsbesparelse for oss bare pluss. Ja. Det er bra. Og jeg spør jo litt fordi at jeg nysgjerrig selv her. Vet du noe om når dere I Isachsen begynte å bruke den her Gemini maskinkontrollløsningen? Ja, vi er jo relativt ferske, men vi begynte på cirka et års tid siden nå. Vi har liksom ikke gått ut med noen føringer at det skal benyttes, men bruken og nytten litt har spredt seg litt, altså eskalert. Så I dag så det godt brukt. Ja, og da det litt sånn, ja, så det litt sånn avhengig av altså kompleksitet eller størrelse på prosjekt, eller og hvem som kanskje sitter I rollen som stikningsleder for det prosjektet, det litt sånn den type ting som avgjør om dere bruker? Ja, det det, og det vi ser jo kanskje spesielt nytten der vi har flere forskjellige maskinstyringstyper, da, så vi slipper innom flere nettsjuløsninger for opplasting og nedlasting, og ja, det der det mest besparelse. Ja, for dere jo, altså dere jo ofte inne som hovedentreprenør og har jo underentreprenører inne også, som kanskje kjører på andre typer maskinstyring enn Isachsen har selv. Så har dere vel, for å spørre om det, hvor mange ulike typer det Isachsen har I sin maskinpark? Nei, vi har stort sett Makin og Leica og noe Trimble. Så har vi jo Herre som søsterselskapet vårt som bruker noe det som heter Beaver-kontroll til borrigger og sånne ting. Så vi har I hovedsak fire-fem systemer som vi bruker med. Da. Det sånn hele spektret egentlig da? Nesten. Ja, nesten. Og det litt sånn, ja, tenker jeg på I de prosjektene hvor vi har fire-fem ulike leverandører og fire-fem ulike grensesnitt også, da, som stikker når man sitter og laster opp og henter ned aspekt ifra, så det klart at fordelen vil jo øke traktelig med å kunne gjøre den operasjonen i en smekk. Da. Det helt klart, og du har jo fort fjernet mye feilmarginer også, da, med å kunne levere samme data til alle maskiner. Så det har hjulpet veldig, veldig betryggende. Ja, men det godt å høre. Og så det jo her med, så det tryggheten at alle kjører på liksom, siste oppdaterte modell jo liksom viktig for dere å skjønne. Og så tenker jeg at det her med, ja, altså det bare sørge for å hente inn eller høste aspilt også da, andre veien. Når du har fire-fem ulike greisesnitt å forholde deg til, så det litt å huske på, da. Man skal liksom... Det også, det som du sier, den samme besparelsen du får jo tilbake igjen, da. Innmålingsdataen du får inn igjen, du måtte jo ha akkurat samme runden før, da. Gjennom kanskje tre-fire forskjellige skyløsninger fra leverandørene, og så importen igjen til Gemini, så ja. Ja, absolutt. Bra. Hvor mange maskiner som er aktiv for noe som mottar og sender data direkte til Gemini Terrain? Har du noe? Det ligger sånn per I dag, ligger det mellom 60 og 70 maskiner vi bruker det på. Ja, det virker som at det bruker den uvekkende, ja, hvis jeg skal... Helt klart, og det er vel det, nesten uten at vi har gitt føringer til at det skal brukes, så har det eskalert og spredt seg litt selv, og det jo positivt. Jeg ønsker jo å ta det I bruk, og folk ser jo helt klart mulighetene med det. Ja, det helt, ja, det et godt argument for oss, det altså at
bruken eskalerer litt sånn organisk uten at den trenger å legge noen føringer på det, men det flere som ser at det her noe som sparer oss for tid og gir oss bedre kontroll. Så det bra. Ja, du har vel også en, vi skal jo snakke litt med Makin eller maskinstyring etterpå, dere har vel fått på plass noen Makin-maskiner, dere har jo handlet en del der i det siste, har jeg skjønt? Ja, vi har jo fortsatt en stor majoritet av Leica hos oss da, men det veldig, ja, det stort sett Makin, det går etter når vi bytter ut utstyr nå om dagen da, så, men fortsatt så det nok en vesentlig del med Leica, men det gjør jo den muligheten her enda bedre da. Vi kommer til å ha forskjellige utstyr nå i sikkert 2, 3, 4 år til i hvert fall. Mm. Så det veldig nyttig. Ja, absolutt. Jeg vil si at vi, altså, kan jo gå så langt som å si det videre. Altså det med å ha muligheten til å samle eksporten og importen likens direkte til og fra Gemini Terrain, gjør det at det kanskje det er enda litt enklere å faktisk velge maskinstyringsløsning utifra behov og hvem som til enhver tid har den beste løsningen, fremfor å på en måte kun tenke på dataflytt. For i utgangspunktet så er det jo, så kan jo medføre litt hessel å skulle liksom velge flere ulike systemer når man vet at da er det nødt til å forholde deg til. Det er helt klart vi grunnen til at vi bruker mer og mer Makin da, for å skryte litt av Makin, så er jo det er jo lettere kanskje å vri da, til hvor vi ønsker dem og hva vi behøver fra dem da, føler vi. Det er kortere vei der da, så vi føler vi har et veldig godt samarbeid med maskinstyring da, Makin. Men det er klart, om dere bare bruker én maskinstyringssystem, så er det fortsatt en god besparelse da. Det er mye, mye trykking man slipper, uansett om det bare en leverandør eller fire. Ja, nei, men godt. Det er veldig fint å få bekreftet det fra en som har brukt det såpass mye siste året, og som har liksom stadig økende utbytte av det, og det er veldig gode tilbakemeldinger der også. Så nå snakker vi jo litt varmt om maskinstyring og Makin, så kan jo liksom vi kan bruke det som en sånn slags intro til deg da, Henning. Jo, takk. Har jeg bildet? Jeg har det bildet, ja. Du er bildet, og jeg tenkte før du setter i gang, så må du nesten fortelle om hvor det er du sitter hen, for det er en annen. Det skjedde litt ting underveis i dag, så jeg har i dag har jeg kontor i en par timer i en russebuss. Jeg er ikke sikker på hvem sin det er, men det er det noen sin som stod åpent som jeg rente inn i. Du er tilpassningsdyktig, Henning. Det får jeg si. Så det går. Vi kan ta her, så vi nyter å hoppe ut litt, og så får du lov til å fortelle litt om det du ønsker å fortelle om. Ja. Jeg kan ta superkort om meg selv. Jeg heter Henning Langnes, og så er jeg ansatt i maskinstyring som produktansvarlig for Makin 3D. Men i hovedsakelig så er jeg nok mest utleid til Makin fra maskinstyring. Og sitter sammen med en del andre kollegaer på utvikling da, av softwaren våre, så er bindeleddet mellom markedet og utviklingen som sitter i Kinematik i Danmark. Og dette er vi ikke prate om nå, som er surface logging. Det er da en funksjon som jeg egentlig har drivet med ja, de siste 4 årene faktisk. Vi begynte å kjøre det første testen i 2019 hos en kunde på et prosjekt. Da var det så på lavnivå at maskinføreren så ingenting, bare maskinen gikk og logget hele tiden, og så tok ut den loggen han var ferdig på prosjektet. Bare for å si at kallet scanninga da, som ble gjort i form av en skuffe eller verktøy han bruker, og skulle bli bra nok, vi kunne bruke etter massebrenning. Og etter det så gikk det på sånn, ikke kanskje på tomgang, men sånn delvis tomgang og stille innimellom, og så ble det full gass på prosjektet nå i september, oktober i 2022. Og så har det gått på høyere helt enn nå. Og egentlig kan jeg nesten si i dag, så er det da lanseringen av den første offisielle versjonen som folk kan begynne å bruke, og vi har jo hatt en del på test, sånn som hos Kjeldaas og flere, men det tenker jeg begrenser seg til en 20 stykker, og nå skal vi ha et helst i hvert fall 100 stykker ut på test, altså sånn litt mer massiv test for å se at
cloud og alt funker ganske greit før vi kjører storskala lansering. Det en del data som skal deles, men det egentlig ikke så mye, for det blir en LAS-fil av denne scanningen, så de ganske små, så jeg så en som har utkjørt med CFS-login og CFS-hjul, og nå en fil som heter 550 kilobyte, så det ikke akkurat veldig voldsomt. Jeg tenkte, jeg kunne kjørt det simulator og vist dette her, men det blir veldig kjelket når vi på et webinar og ikke kjører via en sånn VNC-server og noe greier. Så jeg har en video som jeg spilte inn når jeg kjørte grammaskin selv. Som vi kan se på, så kan jeg stoppe den litt innimellom og forklare litt hva som egentlig skjer når vi kjører med surface-logging. Ser du skjermen min her nå? Tip top, tommel opp, yes. Jo. Dette da skjermen som vises i en, et system som vi leverer til en gravmaskin. Det bare at nå det liggende skjerm. Det eneste som nytt når det kommer en maskin som har surface-logging aktiv, det ikonet her oppe. Her som det står bunn. Det det ene ikonet som styrer alt som med surface-logging, og det har to funksjoner egentlig, som styres av long-hold eller bare et trykk. Long-hold, da kommer inn en meny der du kan gjøre surface-loggingen litt mer synlig eller mindre synlig. Eller så når du trykker på den en gang, så kommer du liksom inn i den menyen hvor du styrer de enkelte lagene du kan opprette i surface-logging. By default så finnes det ett lag, så hvis du bare ute etter og egentlig sitter igjen med en modell som beskriver bom, altså hvor djupt har du gravd, masseutskifting for eksempel i sjø, eller i innlandet for den sakens skyld, men da du ikke interessert i å dele opp i vegetasjon, jord, fjell, utgravd fjell og så videre, bare ute etter bom, så kan egentlig bare maskinen kjøre med denne laget her, og så ikke gjøre noe mer. Men hvis du da vil at prosjektet skal ta vare på litt mer data, sånn som for eksempel her nå, så skal jeg legge inn et lag som heter vegetasjon. Nå kan jeg ta litt fast forward, for den skrivingen trenger vi ikke å se. Der, og så kan du velge farge på det laget. Og så legger jeg inn et lag til som heter jord, eller leire det. Skal vi se. Sånn. Da velger jeg farge på det, og så har vi da plutselig her nå tre lag. Vegetasjon nå aktivt. Det som blått aktivt lag. Og mens han driver og graver her nå, så vil det etter hvert da bli en surface log som du ser i grafikken. Skal vi kjøre litt fort, så vi ikke ser på alt den kjedelige kjøringen min. Jeg ser at nå blir det en surface log her, som blir da sånn grønnish, den fargen jeg valgte. Og på forhånd, det som bør gjøres på et hvert prosjekt som kjører med surface log, det at den på kladen legger ut en fil som kalles for OGL. Og det godt norsk for original ground level, altså jomfruelig terreng. For om, når du har en OGL-fil liggende på prosjektet, så vil ikke maskinen logge noe data som ligger over jomfruelig terreng, kun under eksisterende terreng. Vi vil se etter hvert her nå, at vi ser når jeg begynner å grave bortover og flytte meg litt, og så tar noe masse på siden av veien, så vil du se at det vil bli en liten grått felt på høyre siden her. Jeg mener jeg gjorde det. Ja, det kan vi ta senere. Men det kjørte. Ja, jeg får ikke vridd på den. Men hvis du kjører da utenfor OGL-en din, så vil den begynne å logge igjen. Så selv om OGL-en din for liten, så vil aldri maskinen stoppe å logge. Da bare logger den helt vilt egentlig, men helt til laveste nivå. For det som skjer her nå, det at maskinen sparer det laveste nivået som er gravd. Altså hvis, jeg nå, hvis du følger med litt når jeg graver bortover her nå, der har vi mindre synlig log. Jeg byttet farge. Jeg håpet at jeg hadde kjørt en video. Der ser du det. Hvis jeg tar litt tilbake nå. Det går litt fort her. Ser du, nå får du en log her. Du ser en nivå som blir her nå. Etter skuffa mi. Og når jeg tar et nytt tak som litt lavere, så blir den stripa som nivået høyere borte.
Så maskinen tar automatisk da vare på bare det laveste nivået, der som skuffet har vært. I det laget som jeg bruker her nå, som heter jord, det står her oppe, det ikonet som styrer surface-loggen, det vil alltid si deg hvilket lag som du logger i. Akkurat nå så jord aktivt. Det laget har jeg ikke satt en fast farge, men valgt å kjøre etter modellen, altså jeg får farge etter modellen, og det vil si det at hvis jeg har lagt inn en toleranse på pluss minus 5 cm, så vil loggen bli grønn når jeg pluss minus 5 cm i forhold til trevet som jeg nå kjører på. Og det ser du her at i høyde så kjører jeg nå etter noe som heter trev på flate minus 101 på den veien. Vi tar litt mer fast forward. Så ser du det blir en logg under her, det for at jeg har på alle lagene så synes det ikke så godt. Det skruer jeg av etter hvert. Her kan du se nå at det blir en liten stripe her som blir logget, og det for at her jeg utenfor OGL-en. Fortsetter litt bortover. Du ser den grønne loggen under her nå. Det har vært ganske god til å treffe trevnivå. Hvis jeg nå skruer av forsterkningslaget og overflate, så er det litt rass å se loggen. Nå kan du se at det blå her, det blir borte. Det som blir rødt, der jeg litt for lav. Det som sjattering av blått og gult, der jeg for høy. Og sånn fortsetter bortover. Og de her lagene som jeg har opprettet i det prosjektet her, eller i denne maskinen, jeg får det her på slutten. De her. Når jeg velger det bunnlaget som jeg gjorde nå, så viser den da resultatet av begge de to, altså det laveste av alt. Det bunnlaget, det vil alltid vise deg det laveste. Summen av alt utgrad. Og her inne kan du jo da trykke for eksempel på det øyet, hvis du ikke vil se loggen din lenger fra gravmaskinsjåfør, så er det helt uinteressant for han å se på denne loggen hele dagen. Da kan han trykke på det øyet, så blir den skjult. Han stopper ikke å logge, men surface-logget blir bare skjult. For en som kjører under vann, så er det nok sikkert fint å ha den på hele tiden for å se hvor han har vært. Og så kan du da trykke på pennen hvis du vil redigere det, at du vil heller ha for eksempel rosa farge, eller du vil endre navnet, eller at du vil kjøre mot modelløyde, sånn som jeg gjør mot jord. Da har jeg valgt å kjøre mot modelløyde, for en som får litt sånn regnbuefarget visning her. Og så kan du trykke på plussen for å legge til nye lag, hvis du vil legge til fjell, eller rensking av fjell, eller leir, eller hva du vil. Og hver dag, hver gang software brestarter, for eksempel om morgenen, når han skrur på, så vil det alltid komme et varsel i skjermen, hvilket lag som er aktivt. Og det kan man nå altså da se her oppe, hva som er aktivt lag, som jeg sa i sted. Det jo da noen her som har tatt i bruk, jeg ser ikke alle som deltar her, men Kjeldaas har jo begynt å bruke det. Og han kan jo få prate litt om det selv, men jeg tror ikke han har fått brukt det nok til å kunne ha noen ordentlig gode tilbakemeldinger enda, men han vet i hvert fall hva det går på. Jeg tror kanskje han ser litt hva som kan være fordelen med det etter hvert. Absolutt. Vi har tatt i bruk på en jobb i Holmestrand. Vi jo midtveis i det prosjektet som sirkus. Så vi ser ikke helt alle gevinstene per i dag, men vi ser hva vi får ut av det. Det en veldig fin modell. Så vi har testet det så mye vi kan, både med OGL og uten. Og får fortsatt fine resultater. Så langt så ser det veldig bra ut i hvert fall. Og det jo, vi har jo testet en god del på det med fjellrens, vi var litt usikre på om man ville få noen spikes i målingene. Nå jeg ikke sikker på om du har fått kjørt noe særlig på fjellrensk enda. Nei, vi begynner med det nå. Ja. Men erfaringen i hvert fall at vi har sett veldig lite spikes, og så sensorer har klart å takle det med vibrasjoner fra fjellet og sånt, og så får ingen spikes. Så det har vært ganske fine modeller det vi har sett hittil i hvert fall.
Ja, håper vi håper jo at det skal bli et verktøy for å kunne ta vare på en del data som ellers kanskje er vanskelig å ta vare på, spesielt det med masseutskifting og under vann. Og der det vanskelig å få til droning og tradisjonell landmåling, og der det da liksom det som for seg egentlig da. Håper I hvert fall at det skal være litt interessant å ta I bruk for å spare en del ressurser på stikking, og kanskje få inn en ekstra tette data der som finnes. Det blir da som sagt en lastfil som da synkroniserer automatisk til kladen, som man da kan laste ned. Og der det da videre utvikling med Gemini og eller på Volue da, for å få det via Gemini connected direkte inn I prosjektet. Tenker jeg, hvis, når du først får Paul Gustav og Makin har lov til å snakke litt om det de driver med og ønsker å fortelle om, så vil jeg dra deg litt tilbake til som Gemini maskinkontroll og jeg er nysgjerrig på om dere I Kjeldaas har begynt å tatt det I bruk eller har testet eller har planer om å begynne å bruke integrasjon med blant annet Makin. Ja, det skal vi begynne på nå I begynnelsen av mai. Vi har testet det ut en del, men vi fant fort ut at det krevde en god struktur fra oss også. Så vi måtte bygge opp det først og treffe et prosjekt som vi hadde litt god tid på før oppstart. Så det blir to prosjekter da nå I mai. Ja, så dere liksom opptatt av å liksom sette retningslinjene litt og legge en struktur og få liksom jobba det inn I arbeidsflyten da, før prosjektet starter opp, sånn at dere har det med helt fra start da, som Ja, det var det som var tankegangen vår. Vi var litt redde for å bare hoppe rett I det og ha sånn sett dårlig erfaring med det, og det kunne vi ikke ha. Så da lagde vi en god struktur, og så vi egentlig klar nå, som sagt. Ja. Og vi har jo også mye forskjellige maskinstyringsmerker, så det kommer nok til å hjelpe oss veldig. Ja, det blir spennende. Jeg håper vi får være med litt. Med dere I oppstarten her og få spare litt med dere for å finne den beste mulig arbeidsflytten på det. Men jeg trekker litt sånn sammenhengen mellom det her som Henning snakker om med surface logging og Gemini maskinkontroll, eller hvilken type data det vi kan ta inn I en sånn direkte import. Ser du noen fordeler? Vi kan dra av og se nærmere på surface logging som Makin jobber med. Det absolutt. Altså alle de gangene vi slipper å gå innom en ny skyløsning og hente inn data fra forskjellige typer merker, så blir jo vi veldig fornøyd. Sparer tid, og det som vi I hvert fall veldig opptatt av jo dette her med revisjoner. Det har vi slitet mye med, og jeg tror maskinkontroll kommer til å hjelpe oss der. Absolutt. Nei, men godt å høre, Paul Gustav. Da takker jeg for det. Og så tenkte jeg å bare nevne det, at vi har en god dialog med Makin for å liksom se på hva kan vi gjøre videre. Da. Vi har etablert en integrasjon. Det gjorde vi jo som sagt i fjor høst. Men vi ønsker veldig gjerne å se om det det muligheter for å skape enda mer verdi for våre felles kunder. Så det her med surface logging og hvorvidt vi kan dra utbytte av det direkte I terreng, er jo noe vi ønsker å se nærmere på. Da. Ja, da vi liksom gjennom programmet sånn I hovedsak. Jeg tenkte jeg skulle nevne en ting til på slutten, så hvis du vil hjelpe meg å dele skjermen der. Det egentlig mer en påminnelse om at vi I fjor etablerte en alternativ prismodell til maskinkontrolltjenesten. Vi fikk veldig mye tilbakemeldinger fra kunder som syntes det var litt vanskelig å forholde seg til en prosjektbasert prismodell der man betalte for per bruk per maskin per prosjekt. For behovet innen en måned ofte å flytte en maskin både en og to og tre gang. Så for å unngå at man liksom betaler flere ganger for samme maskin I en periode, så lanserte vi en alternativ prismodell som går på organisasjonsnivå. Da. Og da det
litt mer forutsigbart og litt mer fleksibelt, og man kan velge en pakke som passer bra ut fra cirka maskiner I drift, da, eller cirka maskiner man ønsker at skal motta og sende data direkte til terrengen. Så det egentlig mer en sånn påminnelse I tilfelle det litt uklart da, hvordan vi har løst akkurat det her. Ja, da tror jeg egentlig vi skal si takk for oss. Hvis dere nysgjerrig på noe, hvis dere allerede bruker tjenesten og trenger litt mer støtte, så det bare å ta kontakt. Vi vil veldig gjerne være med og holde dere litt I hånda, og for potensielt nye brukere, så det bare å komme spørsmål, så skal vi hjelpe dere å sette I gang. Da. Absolutt. Mm. Så da tror jeg vi skal takke for oss. Ja. Så ønsker vi alle en fin dag videre, ikke? Lykke til med sommerens jobb. Ja. Det er mye trøkk I bransjen fremover nå. Mm. Ok, da takker vi for oss. Ha det.